I en sirkulær økonomi har vi ikke råd til å bruke kun nye materialer. Vi har testet gamle murstein, og veldig mange av dem er like gode som nye. Så gjenbruk av byggematerialet, det kommer vi til å se mye av fremover. Trondheim kommune ønsker å endre Olav Tryggvasons gate til en gate med fokus på fremkommelighet og bedre byliv, og etablert i 2017 et prøveprosjekt. Oppgaven vår fra Statens vegvesen var å evaluere prosjektet. Både se på prøveprosjekt som metode, evaluere konsekvensene for bylogistikk og se på bruk av teknologi for å forenkle datainnsamling. Medvirkning og godt datagrunnlag er sentralt for å balansere ulike hensyn og ulike brukere i slike prosjekt. Så i rapporten kan du lese mer om hva manglende helhetstenkning, stadig endringer og uforutsigbarhet lobbyvirksomhet førte til, og om verktøy for bedre datafangst. Liknor, lekkasjereduksjon i Norges drikkevannsnett, er et prosjekt hvor vannbransjen kommer sammen for å redusere lekkasjer i vannforsyninger. I dag er det 30% av vannet som renses og sendes ut på ledningsnettet som forsvinner før det når forbrukeren. Det er altfor høyt og ikke bærekraftig. I prosjektet er det 20 partnere som skal teste ut nye teknologier og metoder for å redusere lekkasjer. Nullvekstmålet i norske byer er at langt flere må gå og sykle i årene som kommer. Dette er utfordrende i et land med 4 ulike årstider. Vintersykling er en barriere for mange. For å få flere til å gå og sykle året rundt har SINTEF og Statens vegvesen forsket på vinterdrift av gang- og sykkelveier. Er det nødvendig å salte gang- og sykkelveiene, eller kan man bare bryte oftere for å få gode forhold? Resultatene har vist at salting generelt gir en bedre standard, men hyppig bryting, når det snør eller vi skifter mellom pluss- og minusgrader, kan også gi gode forhold for gående og syklende. Energi- og klimanøytrale områder handler om å bruke minst mulig energi og å utnytte lokale energiressurser mest mulig. For å planlegge infrastruktur for både strøm og varme i sånne områder, så trenger vi et kartverktøy som kan se samspillet mellom energibruk i bygg, elbillading og lokal energiproduksjon i både tid og rom. Vi ønsker å utvikle et digitalt kartverktøy til områdeplanlegging, der planlegging av energiinfrastruktur er sentralt. I faggruppa Arkitektur og samfunn så jobber vi med hvordan arkitektur kan bidra til opplevelse av verdighet, hvordan morgendagens skoler kan gi bedre læringsmiljøer, og hvordan kollektive boformer og deleløsninger kan løse ensomhetsfloka, gi håp for bygda og andre samfunnsutfordringer. Som et knutepunkt i transportsystemet kan havna bli avgjørende for å lykkes med bærekraftig omstilling i transportsektoren. Havna kan legge til rette for utrulling av teknologi, fordeling mellom transportformer og endre transportstrømmer. Vår oppgave i dette er å drive aksjonsforskning som øker enkelthavnas evne til omstillingsarbeid. Vi skal også etablere en arena for utvikling av en tydelig visjonær havnepolitikk som fremmer bærekraftig omstilling i hele den norske havnesektoren. Veikart for grønn anleggssektor er et strategisk dokument som skal være både til inspirasjon og for å kunne iverksette konkrete tiltak på klimamålene i anleggssektoren. Veikartet er viktig så bransjen kan bevege seg sammen mot lavutslippssamfunnet. Dokumentet er utviklet i samarbeid med bransjen, så de kan lettere stille seg bak veikartet og sette i gang arbeidet med å redusere klimagassutslippene. Vi ønsker energieffektive bygg, men allikevel så er det ofte lite fokus på energibruken knyttet til varmt tappevann. Varmt vann 2030, det er et energimåleprosjekt. Vi gjør målinger i sykehjem, hoteller og leiligheter. Målet med prosjektet det er økt kunnskap om faktisk energibruk, bedre varmtvannssystemer og mindre varmetap. Energimålinger det er både viktig og spennende. For å bidra til mer bærekraftige og trygge byer, hvor kjøretøy er oppkoblet eller selvkjørende, er det et økende behov for å få kommunisert trafikkregler digitalt. Da kan Geofence brukes. Geofence går ut på å definere en zone på et digitalt kart, som via sendere og mottakere i kjøretøy kan brukes til å kommunisere eller håndheve trafikkregler for de som er inne i zonen. Geofence-prosjektet som vi er med på, er i videreføring av flere Geofence-prosjekter i SINTEF, som skal utvikle en implementeringsguide for europeiske byer.